Veldig mye som test. Vi tester for å vite hva det nøyaktig virkning også på de og de folkegruppene. Kan det sondres mellom dette og så videre. Så det altså loven, jeg tror da man tar det, men samtidig det sånt får man ikke gjøre det her, det tror jeg ikke på. Men da har jeg lyst til, hvis jeg finner her nå, skal vi se, et eller annet sted her, så skal jeg vise at det er ikke. Dette pågår faktisk i full åpenhet i USA, og det er tatt opp i Riksdagen, nei, hva jeg sier, i Kongressen, og av en av, ja, ikke hvem som helst, men han, John Glenn, tidligere astronaut, en av de første amerikanske astronauter. Han er jo valgt inn for flere år i Kongressen, så han var medlem der, og han tok opp i Kongressen for, skal vi se, da var det 1997, så tok han opp det forhold at han kaller det et lovforslag, Human Research Subject Protection Act of 1997. Jeg har oversatt det fordi jeg tenkte at her skal det stå på originalspråket, slik at men det han sier her, altså han peker på hva vil dere si hvis dersom datteren din, kona di eller det ene eller andre i familien kommer til en lege, og så blir vedkommende utsatt for et medisinsk eksperiment uten at vedkommende er klar over det. Vil du være noe særlig lykkelig for det, og hvilke bør reagere? I alle fall, dette skjer i USA. Leger kan eksperimentere hva som helst de vil, også fra luft. De kan slippe ned ting, uten at det er ulovlig. De har lov til å gjøre dette her. Så han la da frem et lovforslag som skulle gjøre at dette ikke ble tillatt lenger. Men forholdet var jo da at dette ble avvist av Kongressen. Unnskyld, går det an å få satt på mikrofon, slik at vi får det på video? For det blir jo enorme forstyrrelser. Ja, vi prøvde det, men ikke det. De er på, de må bare ha det lite respons, ja. Ok. Alternativt der kan finne et ord som du kan sette kameraen der nå. Ja, det hadde vært veldig bra. Det jeg også skriver om her, som selvfølgelig, så det er jo en del name-dropping, altså folk som da jobber her, nordmenn, og litt på det laveste nivå, hvor de da er med på en virksomhet som klart er skadelig for det norske samfunnet. Enten det gjelder at de legger ned norske bedrifter, for eksempel, skaper arbeidsløshet og slike ting. Så det er også en del av disse, og jeg tror man må se selvfølgelig på en del inn, både blant politikere og administrasjonen. Men som jeg sier, dette med bestråling, det er en annen side ved det som også er vanskelig å akseptere, men som er helt sikkert er anerkjent og det er skrevet en god del i litteraturen om det. Det er at for lenge siden, det er ikke noe som har dukket opp i det siste, det er at man via stråling så kan man sikre seg herredømme over andre menneskers tanker og handlinger. Altså det som kalles mind control. Det høres helt utrolig ut, men vi må da bare tenke igjennom at denne forskningen begynte etter krigen, det er altså over 50 år. Og man har hentet ut de beste hjerneforskerne fra de beste universitetene i USA, og som da holdt på med dette her, og testet det hele tiden. Slik at det er ikke noe som plutselig har dukket opp over natta. Man har gradvis nærmet seg dette her, visst mer og mer av hvordan man skulle, og her er vi igjen tilbake på dette med frekvenser, at frekvensene igjen er helt elementært i
i slike ting som dette. To ting at det skal ikke sies mye om. Det frekvensen av lyd i mange sammenhenger, og det andre farver. Altså farvernes påvirkning under bestemte gitte forutsetninger. Og da vi inne på, og nå helt til slutt, hva det som skjer når vi leser i avisene om dette med disse skolemassakrene, for eksempel. Jeg har et lengre sitat der fra en amerikansk lege som nettopp peker på at hvorfor det ingen av legene, av kriminologene, av fengselsansatte som jobber med disse spørsmålene, som går inn og undersøker om ikke det mind control som årsak til både dette med skolemassakren, det han kaller altså tilfeldig sånne ride fra bil, hvor de bare kjører i bil forskjellige steder, det er sånn som foregår i USA, og meier ned folk for eksempel, og mange andre helt uforståelige ting. Via bølger, stråling, frekvenser, så kan man altså overføre budskap, ulike budskaper. Man kan overføre kreftbakterier, det også høres ut ord. Man kan overføre stemmer, og både vedkommende som drepte John Lennon, og han som drepte Anna Lindh, utenriksministeren i Sverige, begge de to hevdet, og det gjengitt i internasjonal presse, at de hørte stemmer som befalte dem å drepe. Drep John Lennon, drep ham, og stikk Anna Lindh. Så her vi inne på et område som liksom, når det gjelder ondskap, helt suverent i hvert fall, og som vanskelig for vanlige, ordinære mennesker å skjønne hvorfor gjør man dette her, hvorfor forsker man på dette, og hvorfor forsøker man eventuelt å teste ut. Men dette skjer faktisk i dag. Og før vi begynner å skjønne og se at hvor kommer dette her fra, man må ha et motiv. Så hvis man begynner å se motivet, og særlig hvis man har holdt på i lengre tid og studert dette her, fordi det er mange av metodene de går igjen, da begynner man å skjønne mønstret i alt dette som skjer, og som utelukkende virker negativt, og hvor man føler at det er et motiv bak, og at det er et mønster dette skjer etter, og hvor det passer veldig godt inn i denne gruppen som ser ut til å sitte med de beste kortene på